Og utligningen kommer altså etter at Måta blir snytt der, når par takler. Sparker på Måta, her skåringen. Han ser sterk Aarøy er der som bare holder Vatsev unna når han får han I ryggen, slik at han kan time og gå opp riktig. Se på det uttrykket! Ja, de skårer mot egne fans, se her! Han ser jo ut som en av de gamle vikingkongene, Tor-Hogne Aarøy. Han har ikke spillet. Ja, de kledde jo seg opp I vikingutstyr. Som en del av oppladningen med Aalesund til denne cupfinalen. Han har jo ikke spilt kamp siden 4. oktober, er det vel. Han har vært syk og skadd.